akkurat kommet hjem. Jeg fikk dessverre ikke tid til å filme før vi dro, men vi har i hvert fall vært i dyreparken Haugaland Zoo. Jeg kan legge link til Facebook-siden deres i nede i infoboksen, fordi jeg anbefaler virkelig, hvis dere bor i Haugesundsområdet, å ta dere turen og sjekke deg ut. Det er utrolig koselig. Så ja, nå er jeg akkurat kommet hjem. Har ikke peiling på hva klokka er. Klokka er sikkert sånn 3, kanskje. Eller noe. Jeg har egentlig ingen andre planer i dag. Kommer sikkert til å sitte her og se på YouTube-videoer i timevis. Så sikkert Skype i kveld eller noe. Det er my life. Ja, nå er det sånn 4 timer siden dere så meg sist, og jeg sitter akkurat nå og skyper med Elise, fordi om en halvtime så skal vi ha livestream, eller litt over en halvtime så skal vi ha livestream, og i den mellomtida dere ikke har sett meg, så har jeg gjort ingenting. Jeg har spilt litt PlayStation, faktisk. Det burde jeg jo hatt med i vloggen da, siden det er skjer en gang hvert 4 skuddår, cirka. Og så har jeg ellers bare suttet på YouTube og sett alt for masse videoer. Men nå så skal jeg sminke meg og gjøre meg klar til jeg har livestream. Og så snakkes vi. Hello people! Akkurat nå så sitter jeg with my computer. For et fint og ryddig ord. Men ja, jeg sitter with my computer og har livestream med Elise og Miriam. Hashtag so cool. Så... Oi, oi. Oi, oi. Wow, wow. Dette er The Daily Vloggers TV, people. Hvis dere vil si hei til DVTV.